Ja. Rasmus Jørgensen. Han 43 år. Han scenekunstner og musiker. Han studert i Oakland, faktisk i the United States. Yes. Helt riktig, ja. Rasmus, han bor i Horten, og det egentlig ganske spesielt, for vi har bodd i Vestfold i mange år begge to, og egentlig aldri jobbet sammen, egentlig ikke kjent hverandre heller. Og så har han laget masse forestillinger, hvor han har gjort alt selv. Musikk, produsent, skuespiller, regi, you name it. Dette skal vi få høre mer om. Mm. Og dette Simon Thies, som har jobbet, jeg forresten 43 år gammel, det kjekt med det. Det sa jeg, det sa jeg. Ja, det og du 47? Nei, 49. Takk, 49. 49, ja. Og Simon har gjort alt mulig, hun også. Enda mer alt mulig. Har jobbet mye som skuespiller og regissør. Forskjellige ting, forskjellige prosjekter. Dramatiker. Pedagog og sånt tidligere. Har nettopp tatt en utdanning i barnebok. Studier, forstod jeg. Og skrive barnebøker, stemmer det? Har du lest CV-en min? Ja, jeg så på CV-en. Det var jo litt spennende. Men gjort mye, mye forskjellig. Ja. Hva med... Ja, for det er litt slående. Altså, det var jo, vi har pratet litt på telefon på forhånd. Det som veldig slående, det som jeg fort oppdaget, og visste jo egentlig, var at jeg har jobbet så forskjellig da. At jeg har jobbet mye for meg selv. Ikke utelukkende, men mye. Og Simon jobber jo alltid kollektivt, har jeg inntrykk av. Jeg er jo kjempenysgjerrig på det. Ja. Når jeg blir sånn, jeg blir veldig sånn, både fascinert og litt sånn, wow, blir du ikke ensom? Blir du ikke litt sånn, trenger du ikke noen til å snakke med? Altså, jeg har sett flere av forestillingene dine på video, en live, og du står på scenen alene, veldig ofte en mikrofon med deg. Klasserom, veldig enkelt, nesten ikke scenografi, det deg. Du bare liksom, der du, så utrolig liksom, nettopp og alene. Ja, ikke sant. Og så ser man på hvem har gjort dette her. Jo, det regi, Rasmus Jørgensen, skuespiller, produsent, musiker, komponist. Det for det første synes jeg det kjempeimponerende. Men det litt ensomt? Ja, det litt ensomt? Og ikke minst, som du sa, enda litt mer spist og fint på telefonen, var altså, alle forestillinger er litt like, sant? Det var det med mikrofonen, og så handler det ofte om kjærlighet. Og... Jeg tenkte jeg ikke skulle begynne med å kritisere. Ja, men det synes var veldig fint da. Og da følte jeg liksom, ja, det er det folk tror. Så det er viktig å understreke det nå. Altså for det første så jobber jeg jo ikke bare alene. Mer og mer så har det blitt sånn at jeg jobber veldig mye med å dra veldig mye ut og vise forskning veldig tidlig i prosessen da. Så jeg føler jeg er en sånn kontinuerlig dialog med elever og lærere og andre da. I tillegg til forskjellige sparringpartnere, flere produksjoner med Jarl Flåten Bjørk og nå det siste med Kai Jonsen. Men det er jo jeg som pusler rundt i mitt arbeidsrom i kjelleren i Horten i lange perioder, og det, jeg liker det jo godt. Ja, men du litt kontrollfrik? Eller? Ja, jeg nok det. Du skal liksom ha kontroll på det hele, så du vet hvordan det blir. Altså, kanskje ikke på ett, altså det liksom den knausgårdske greien om, sant, og du tror det er best i verden, samtidig som du veldig lav selvtillit. Altså, det har du nok med. At jeg på et nivå mener at jeg vet best, sant? Og det gjør jeg jo selvfølgelig når det gjelder mine ideer, sant? Men så trenger jeg jo selvfølgelig den motstanden. Men jeg er nok ganske sart, så selv om jeg inviterer folk inn tidlig, så er det viktig hvem jeg inviterer inn, har jeg blitt klokere om. Men det skjønner jeg, for de er jo også ganske personlige forestillingene dine, sånn jeg opplever det. Altså, nå har jeg kikket nøye, fordi du sa til meg, ja, men de er veldig forskjellige, Simon, for det var jo mitt sånn, oi, de er veldig like, her er det deg med mikrofon, så synger du mikrofon, og så snakker du, og så... Men så er det jo forskjellige historier, og så har du nyanser på hvordan du gjør ting, og noen ganger så er det noen sånn, ja, der kom den igjen, eller noe, men historiene er... ganske personlige. Ja, de personlige, men jeg tar meg jo fiktive friheter, og det prater jeg alltid med publikum, stort sett alltid publikum om etterpå, for at jeg får liksom ikke lure noen som helst. At dette handler liksom om meg, men jeg har tatt meg friheter for å spisse. Altså, hvorfor gjør jeg det? Gjennom småløgn prøver jeg å
og tydeligere hva jeg vil ha at denne historien skal handle om. For eksempel den siste historien om en ung gutt som en ung mann som spiller trommer på skolesamlingen. Klassisk greie for meg, musikkens befriende kraft, litt for jenter, men også ikke minst for morfaren som ligger dødssyk på sykehuset. Og da tar jeg for eksempel den friheten at jeg lar det skje samtidig, sant? Jeg spilte aldri en skolesamling akkurat samtidig som jeg mistet bestefaren min. Men det blir veldig sånn treffende øyeblikk, sant? Og det er jo veldig vakkert, og du har jo ofte med litt forelskelse ja, i forestillingen. Er det litt sånn for å treffe ungdommen? Eller altså, ja, tenker du at altså, der begynt... har du dem, fanger du dem litt, på en måte? Ja, det er jo det. Altså, den første forestillingen heter Klaus, og den andre ble veldig like et slags par som begge to har noen forskjellige ting, men begge to har en veldig framtredende kjærlighetshistorie. Mm. Og så senere, når jeg har prøvd å gjøre litt nye ting, så har jeg noen ganger tillatt meg den som et slags sånn kjent liten effekt. Som den siste historien, som egentlig handler om død og tro i vid forstand, om religion, med disse kristne besteforeldrene og gutten som trenger et eller annet holdepunkt og samtidig opponere. Så jeg merkte det ble en ganske heavy forestilling, til meg å være i hvert fall. Og jeg følte jeg gjorde alt nytt. Men når jeg begynte å vise den i slutten av august, så merkte jeg at det hadde vært fint hvis det var litt mer muntert her og der. Og da tillot jeg meg å ta med kjærlighetshistorien likevel. Altså, den var det allerede. Men liksom, legge inn den lille flåste til kjærlighetssangen i starten. Selv om jeg allerede hadde gjort det før, fordi jeg tenkte, altså, skolepublikum har ikke sett meg før. Og gjennom de denne små... At det blir liksom krykke, men da kan jeg gå et nytt sted. Men man merker det jo også, altså, det blir jo en sånn stemning med en gang. Du hører jo det på latter. Ja, det er sånn, jeg tillot meg det da. Men ja, jeg fikk noe rundt i kjelleren min og driver på med et eller annet. Men jeg føler jo at jeg gjør noe nytt. Men det er klart, jeg ser jo at det, og jeg liker den begrensningen. Og rent praktisk, selv om jeg elsker motstand nå, og skjønner jeg trenger den, så er det ikke minst logisk, altså sånn, økonomisk på alle måter. Jeg liker å gå i gang med en gang jeg har en idé, så er jeg ute på gulvet ved keyboard og prøver å se om dette kan bli noe. Før det er penger inn i bildet, sant? Gjerne et år før jeg legger inn en søknad hos Kulturrådet og sånt. Og gjerne et år etter jeg er ferdig med sluttrapport, driver jeg egentlig nå og fikler. Og det kunne jeg jo ikke gjort det. Hvis noen andre måtte forhånd og har. Sant? Men du blir ikke lei av deg selv? Jo, jeg gjør jo selvfølgelig det. Altså, det går sånne perioder hvor jeg føler liksom at jeg skal liksom inn i et eller annet som da de siste årene har vært litt fortellerteater, enda mer enn jeg pleide å være, og se hvordan jeg kunne lage noe for ungdom, som var en befrielse for meg. Fordi på Black Box Teater sånn, så savner jeg litt sånn, det å få lov å spille mye, ikke minst, da, men det er en helt annen sak. Altså, etter en jobb, liksom, et område kan føle en liksom, å være en stund for utforskere, for eksempel fortelle teater på litt min måte, så merker man, ok, nå er det på tide med litt annet, og så begynner det å bli noe litt annet av seg selv, organisk. Så jeg tillater meg selv å fikle litt rundt i samme område, hele tiden noe litt nytt, da, men en sånn 2-3 stykker. Og så, for et par år siden, så begynte jeg å gjøre litt mer sånn performance-lecture-aktig. Ok, nå skal jeg prøve å gjøre Dingsen deg, som jeg hadde premiere på for et par år siden. Ikke kjempesuksess, men det var liksom et forsøk. Jeg følte det ble ganske bra, men altså, et sånn funnende forsøk på å gjøre en slags performance-lecture som skulle handle om skjermene våre. Og nå har jeg nettopp begynt på noe jeg har fått penger til, som heter Ikke noe krise, om klimakrisen. Disse tingene hadde jeg aldri gjort for 5 år siden, prøvde å prate om noe som i tiden, klisjé og liksom ihjel prata. Det hadde liksom vært helt utenkt for meg, men nå er det blitt en greie. Hvordan kan jeg finne en slags sånn satirisk vilter i en fortellerteater? Ja, og deg alene, og du som er rundt, ja. Og så driver jeg samtidig som jeg liksom tillater, må gjøre dette nå, fordi det er det jeg har fått penger til, og har lyst til å gjøre. Så driver jeg og tenker enda lenger frem i tid, at jeg egentlig begynner å bli litt lei av meg selv. Ja, du gjør det, ja. Så jeg driver jo å pusle med et nytt prosjekt som jeg skal legge inn søknad til nå snart. Hvor jeg skal gjøre en stedspesifikk performance for rockefestivaler. Utendørs, forhåpentligvis 2000 mennesker med pils, beger i hånden, mobilchat.
meg på scenen, deg på scenen. Og band. Unge musikere som jeg kanskje hyrer inn, sant? Energi, rock and roll, tilbake til ungdommen, men jeg... Kult. Du liksom en 40, the big star. Jeg jo liksom 40 pluss kunstner, sant? Så fra... Da begynner det å handle litt om det, selvfølgelig, sant? Ja, litt i krise. Om midtlivskrise på en måte, sant? Og liksom, hva egentlig overskridende utfordrende i vår kultur? Er det rockefestivalen, sånn som man pleide med Woodstock? Eller er det blitt et sånt konformt sted hvor man egentlig søker det vi er vant til? Og er noe i veien med det? Absolutt ikke. Det er veldig morsomt, Rasmus, fordi du jobber jo veldig annerledes enn meg. Og du tør, og du tillater deg selv også, å være på scenen alene og gjøre alt selv, og det er ganske kult. Jeg tror ikke jeg hadde turt det, i redsel for, eller sånn, å være for mye, rett og slett bare eksponere meg selv, der er Simone igjen, det bare, ikke sant? Og litt sånn når du da skal gjøre det enda større deg selv på rockescenen med 2000 på, det tøft. Takk. Det veldig kult. Men det gjør jo du også. Jeg var nysgjerrig på denne her. Jeg eksponerer meg, men det er en helt annen form jeg jobber. Jeg gjør jo ikke alt, jeg vil jo ikke gjøre alt selv, jeg vil jo ha kollektivet, jeg vil jo jobbe sammen, jeg vil jo helst hele tiden jobbe sammen. Og så er det litt sånn der trist når ferdig produksjon, og så forsvinner alle, så er det bare sånn. Ja, så er jeg egentlig alene. Ja. For det er jo jeg som gjør alt et sted jeg også. Altså, jeg søker penger, jeg har ideene, jeg får en forfatter til å skrive, eller jeg skriver selv om det jeg har lyst å få laget om. Henter inn de skuespillerne jeg vil jobbe med, scenograf, altså. Men jeg henter jo inn folk, og vil jo jobbe sammen med folk. Og jeg også vil jobbe sammen med folk som utfordrer meg. Fordi at jeg er redd for å bli lik, eller på en måte... Jeg husker en gang, jeg tror jeg sa det til deg på telefonen, at Jo Strømgren sa en gang at dere må bygge merkevare. Altså, scenekunstnere, dere må liksom bygge dere opp sånn at dere blir gjenkjent, sånn at det blir sånn. Det har jo du på en måte gjort. Ja. Og jeg tenkte på det en stund. Ja, jo, det må jeg gjøre. Og liksom sånn, i det er sikkert veldig lurt, sånn salgsmessig. Og så var det folk, så flere som sa, ja, jeg vil kjenne igjen forestillingen din, ikke sant? Veldig fysisk, veldig visuelt. Og så har det blitt mer sånn, nei, men nå må jeg utfordre meg selv. Jeg må finne, ta inn noen folk som virkelig pusher meg litt andre veier, på en måte. Og det synes jeg jo bare, og det tror jeg gjør at jeg holder meg liksom, at jeg orker å fortsette et sted, eller at jeg hele tiden bare har lyst til å fortsette. At jeg liksom blir pushet litt, da. Ja, ikke sant? Du står jo på scenen, du også, da. Jeg blir veldig nysgjerrig, selvfølgelig fordi jeg har en legning mot monologen, da. Men altså, jeg så jo på videolink av The New Age kom til bygda. Så var jeg især nysgjerrig på hvordan det var annerledes å arbeide med enn det tidligere materialet. Og da, for første gang, litt push av en regissør, fra Grønland Friteater. Anne-Sofie, ja. Ikke sant? Ja. Begynte du for første gang å fortelle din egen historie om å vokse opp med en far som var viktig i New Age-bevegelsen i Norge på bygda. Hvordan ble det annerledes å jobbe et sånt konsept? Ja. Jeg har jobbet mye for barn og ungdom. Altså, for det meste, dette er jo også ungdom, voksne, jeg har spilt for videregående menn. Og den er, ja, hva skal man si? Det er litt sånn der, en stund trodde jeg at dette var det siste jeg kom til å gjøre. At det var på en måte litt sånn, der. Nå har jeg liksom bare toppet det utfordringen av meg selv totalt. Nå kan jeg ikke utfordre meg selv mer. Det tok mange år. Jeg begynte å skrive en bok når jeg gikk på Barnebokinstituttet. Som heter Pappa skal redde verden. For det var jo det han skulle redde verden. Men han glemte jo at han hadde 8 barn og at de skulle gå på skole i en bitteliten bygd og bodde på et hippiesenter liksom. Så det liksom handler om oppveksten, det å ha så mye frihet, lite grensesetting, hva gjør det med meg videre? Og det er klart, herregud, det var kjempetøft, det var mange ting jeg ikke ville snakke om. Og så tok det noen måneder, så ble jeg pushet litt av regissør, og så, ja, nei, jeg skal gjøre det. Selvfølgelig skal jeg gjøre det, jeg skal gå neste skritt. Så jeg måtte liksom bli klar hele tiden for å gjøre det. Og så, altså det er ikke noe sånn, jeg føler at jeg holdt meg innenfor å ikke bli personlig, men at jeg, altså jeg liker å bli privat, men det er jo en personlig historie. Men det ble veldig mye humor i den, og... Jeg har en distanse til materialet nå, så det er ikke sånn at jeg går inn og har terapi hver gang jeg gjør det. Men min far har hatt litt sånn terapi hver gang, for han har vært med og sett den ganske mange ganger. Sitter og gråter også. Nemlig.
Ja, men det var jo slående når jeg så han, at du, du virker så forsont med det på scenen, og det hele tiden så muntert. Ikke hele tiden, altså Nei, men... måten du formidler det på. Mm. Det er klart du tar innover deg at det nå kommer en... Nå blir det vondere og vondere, egentlig, sant? Dramaturgisk fornuftig nok, det må du jo, sant? Mm. Men så, så holder jeg likevel hodet hevet, da. Og det har jeg fra egen erfaring så opptatt er veldig viktig, da. Egentlig relaterer det direkte til noe annet som jeg kom til å tenke på når vi pratet på telefonen. Altså, du sa mye, jeg er ikke redd. Når vi prater om nettopp det der å ta opp vanskelige tematikker, især i forhold til et ungdom og barnepublikum. For når du har gjort mange forestillinger som handler om, og det har jeg også, men det virker som du er mindre redd for å rippe opp i traumer som kanskje finnes ute i salen. Gjort forestillinger om familievold, nevnte at du jobbet på et eller annet med gråsone, voldtekt og så videre. Så, jeg har jo gjort ting som, som går inn på vanskelige tematikker, men, jeg er nok mye mer bekymret for hvordan folk skal ta det og sånt, mens det virker som du har mer tillit til at dette finner ungdommen selv ut av nesten. Bare med greier å få lufta litt, så det er bare positivt at det kommer opp, selv om det krever noen samtaler. Hvor går grensene mellom å ha den tilliten, og samtidig ikke altså unngå at det blir ansvarsfraskrivelse for å komme med påstillingen, så susa går det videre. Altså, hvordan greier vi det i skolesekken især? Ja, og det er jo klart det er en balanse, men ja, jeg er ikke redd for det, og kanskje fordi jeg har, altså når jeg har jobbet masse med barn og ungdom på ungdomshjem, barnehjem, så jeg har jo sett traumatiserte barn og ungdom, men jeg vet også at de er såpass, når de er så unge, så er det på en måte ikke, det er ikke lagt lokt på i 40 år, sånn som det er på for noen av oss voksne. Så jeg tenker jo at lærere er mer bekymret enn det barna er. Altså barna tar det jo som regel kjempefint, alle forestillingene jeg har laget. Men for eksempel i Polen, jeg hadde en forestilling om vold i familien i nære relasjoner, så var det jo en hel gruppe foreldre som nektet klassen å dra og se den, for de er redde. Det var en far som nektet moren og sønnen å dra. Og så var det flere som gråt i salen første prøveforestilling, men da er vi der, tar imot, vi har telefonnummer til krisetelefoner, vi snakker med dem, for det som er opplevelsen de føler er jo at jamen, hvordan visste du om min historie? Jeg er ikke alene. Og det er jo det som gjør at jamen, nei, det finnes flere, du er ikke alene. Og det å kunne gi barn og sånt, da tenker jeg bare for en gavepakke, hvis jeg selv hadde vært der som barn og fått noe som traff meg i forhold til det, så tenker jeg bare at det er viktig. Og så som sagt, så er det ikke så, så tror jeg virkelig ikke det er så farlig, for jeg tror ikke det lokket er så tungt når de er unge. At her, hvis de åpner opp litt på det, så tror jeg ikke det er en sånn foss av skader fra liksom 40-50 år tilbake som kommer. Men det er klart, og det er jo mange av forestillingene som jeg ikke turnerer eller spiller så mye, fordi at det er for skummelt for mange. Det, jeg godtar det. Ja, ikke sant. Men jeg velger å gjøre det likevel, ja, og lage de forestillingene. Ja, men de er modige, ja. Jeg tenker på, men det er jo, altså, generelt det å lage scenekunst for barn og ungdom er kanskje modig i seg selv. Altså, og viktig, ikke minst. Det er vel derfor vi gjør det, at vi har lyst til å si noen ting, røre noe, pushe noe, et eller annet. Jeg vet ikke hvorfor du, om du har en sånn, ja, ikke sant? Jo. Hva er det du vil? Altså, der aner jeg nok en liten sånn... Det virker som du begynner å korrigere meg hvis jeg tar feil, men altså, du kommer jo fra et ønske om nettopp å si noe om noe viktig, sant? Hvor scenekunsten kanskje blir et mål i seg selv, men ikke minst et middel for å bringe opp noe viktig, et mål. Men det betyr ikke at det skal være dårlig scenekunst? Nei, det er jo ikke selvmotsigelse i hele tatt. For meg så er målet nesten, altså, tematikken er nesten kanskje mer et middel til å gjøre målet, den gode scenekunstopplevelsen. Altså, hvis jeg skal være hard mot meg selv, da gir han en viss legitimitet. Hvorfor er jeg egentlig her? Jo, for å prate om dette, men kanskje ikke egentlig. Altså, sånt, det er jo viktig at det handler om noe, og at det publikum, uansett om det er ungdom eller voksne, føler at her er noe viktig på spill. Men ikke sikker på hva som kommer først. Det handler nok mer om at jeg synes det møtet er spennende, sant? Og at det skal være en eller annen motstand i det, og samtidig noe
generøst I det, noe flåsete, sant? Og så blir det litt det det blir. Men du, føler du av og til at når du sier flåsete, ja. Da jo en sånn, jeg hører jo på den latteren, altså når du tar den mikrofonen, synger, kommer det en sånn, ikke sant? Det jo sånn, du jo på kanten, og du jo, strekker deg jo ganske langt, du ganske modig I det. Føler du noen ganger at de ler av deg I stedet for med deg, eller? Jo da, det jo vanskelig, vanskelig skille det. Altså, ofte så ler de ikke det hele tatt. Ofte de bruker på verkeutdrag og sånt, og der får en respons. Jeg liker jo det. Jeg opplever at de hovedsakelig ler med meg, men det klart, det jo en grønne... Det var ikke meningen å være frekkel, for jeg tenker ikke det, men du jo, det jo sånn at av og til litt sånn, ups, det litt flaut innimellom, som du sitter der som jente, eller litt sånn, Men... Jeg fant vel ut at det var viktig å gjøre det som en greie når jeg begynte å jobbe med ungdom. Det kanskje en av de få tingene jeg egentlig begynte å gjøre litt annerledes. Når jeg traff det publikum, at jeg merkte det var veldig viktig sånn, bare for å slippe ut litt sånn spenning. Da, sant? Så det føler jeg egentlig et sånn, I hvert fall nå blitt en sånn trygg havn for meg å være litt flåsete. Så blir det prosessene med å finne det denne, som jeg virkelig synes viktig å fortelle dem, for at de så gidder å være med videre. På når det publikum også mister jo tålmodigheten etter 5-10 minutter hvis det bare fortsetter sånn. Men jeg også, som alle andre selvfølgelig som jobber med scenekunst for ungdom, det jo fordi jeg føler jo selvfølgelig helt fundamentalt at det positivt at alle typer ungdom får sett dette her. Men personlig for meg, I tillegg til det aspektet, så handler det jo rett og slett om at jeg hadde fått lov til å gjøre flere soloproduksjoner på Black Box Teater. At du hadde hatt lyst til det? Jeg hadde flere produksjoner der I starten, når jeg først fikk litt gang på karrieren min, sant? Og fikk penger til det og sånt. Men det var aldri sånn kjempeslager. Så det var ikke sånn at jeg fikk komme opp til teatergarasjen og sånt. Jeg spilte vel som var de 4 ganger der. Og så prøvde jeg. Men til og med de som en suksess da, innenfor det miljøet, spiller jo kanskje en 10-20 ganger, og så det slutt. Og jeg, altså ikke bare samfunnsøkonomisk, men rent personlig, altså det føltes I hvert fall ensomt. Og utrolig sånn skuffen I lengden, at du liksom jobbte så mye på noe, altså akkurat når du begynte å treffe folk, og du begynte å leve, så var det slutt. Ja, det jo litt sånn. Så for meg var det å komme hjem til skolesekken, og det den å få lov å, altså selvfølgelig liksom tvangsteater, men hvis det funker, så funker det jo, og da det en vinn-vinn-situasjon. Selvfølgelig økonomisk også, men hovedsakelig at jeg følte jeg, ok, nå har jeg funnet en slags plast og sånt. Som jeg nå innser selvfølgelig at jeg kan ikke bare være her resten av livet. Jeg har lyst til å komme tilbake til det, men jeg merker det blir vanskelig og vanskelig å få lov å komme til skolen I nærområdet mitt, og jeg litt lei meg. For jeg drar jo mest mulig ut, bruker hele produksjonsbudsjettet til å bare reise rundt I bilen. Men altså, det handler mye om det, om å få lov til å få et sted der jeg kunne prøve å gjøre noe som... som betydde enda noe for meg, men også noe for andre. Og at det var ungdom, som hovedsakelig de, jeg har gjort noe selv for barn. Det betydde faktisk ikke så mye. Jeg trodde tidlig at jeg måtte dumme ut ned og uttrykke litt eller noe sånt. Men det måtte jo ikke det hele tatt. Kanskje fordi jeg allerede hadde begynt på Black Box å gjøre noe som var litt sånn naivistisk og forteller kunstaktig, som var kanskje en av grunnen til at jeg ikke ble en hit. At det var allerede litt barneteater. Spilt for voksne, sant? Hvis du liksom skulle utfordre deg selv skikkelig, Hva er det verst, liksom? I forhold til, ok, nå skal jeg gjøre noe helt annerledes, eller hva det verste du kan tenke deg å skulle gjøre? Altså, nå jeg egentlig veldig klar for... Altså, hvis man da skal møte litt sånn sin egen redsel for det man liksom bare... Det skummelt, men jeg har lyst et sted, men... Nei, altså jeg liker jo å føle at jeg flink til det jeg gjør. Så det ligger jo, altså det en av grunnen til at jeg jobber så utrolig mye og, med ting og like har lange horisont, og selv om jeg veldig produktiv. At jeg ville jo helst... Så du liker å være på trygg grunn, på en måte? Altså, jeg gjør ikke noe som tilsynelatende flink. Altså, jeg gjør ikke virtuos på noe som helst, men I virkeligheten så har jeg veldig kontroll, så det jo egentlig det denne... Så det egentlig å ikke være flink, eller plutselig hvor du merker at du utrygg, da blir det skummelt, kanskje? Ja, ikke sant. Men det jo nettopp det jeg egentlig ønsker nå, det fikk jeg jo ikke tydeligere frem tidligere. Men jeg virkelig interessert I å jobbe med andre folk igjen. Altså, på lørdag skal jeg på audition til Karsten Sollis Rock Me Baby for babyer, og menn som spiller høylytt rock. Ja, det gøy. Og jeg vet ikke om jeg håper jeg skal si det. Men altså, sant, jeg på et sted nå hvor jeg ønsker det motstand, og jeg ønsker kanskje nettopp å drite meg ut og prøve å gjøre noe som jeg aldri har gjort før.
Så det ville egentlig vært helt Så hvis ikke fenomenal. Du kommer der, så skal jeg rett og slett lage en babyforestilling. Ja, jeg er veldig sulten på å bli brukt sånn. Ja. men hva, ja, nei, jeg vet ikke. Det skulle vært å kanskje gi litt slipp på det som mitt. Jeg tror nok det hadde vært vanskelig for meg. Gitt fra deg kontrollen litt. Egentlig veldig spennende. Men altså, hvis den andre sa, vi vil sette opp den forestillingen din, men bare manus på en helt annen måte, så ville jeg nok liksom lure litt på, ja, men manus er jo ikke så interessant, det er jo helheten, så hva har dere tenkt å gjøre for at det ikke bare skal bli dårlig? Og kanskje jeg ikke vil ha navnet mitt på, altså, det kan være veldig sånn da. Men ja. Men hva med deg? Det virker som du til synlaten er veldig uredd, og kan gå inn i alle mulige typer prosesser, men da, ja, hva ville vært liksom en... Skrekken for meg? Ja. Og det lå jo kanskje litt i den siste forestillingen, eller New Age-forestillingen nå, at jeg litt redd for å være for mye. Ah, litt sånn, kvinne i snart 50-årene er veldig mye. Der er jeg litt sånn, nå ble jeg for mye. så hvis jeg skulle laget en forestilling som var veldig sånn, hvor jeg selv, ja, et eller annet, masse farger og masse, og det er det jo i og for seg i den på en måte. Men allikevel. Men det er litt fordi, altså, hvorfor det? Det er litt fordi du egentlig synes det er ganske mye scenekunst kanskje som lages, som du synes blir litt sånn. Hvis jeg aner som personlig agenda, så er det kanskje det å, liksom, altså, være en viktig person i hele prosess, men at det ikke handler om deg, sant? At du lager noe som virkelig går ut for å lage noe som er viktig, som du ser andre som har en historie de må fortelle. Ja, jeg er ikke så nødvendigvis opptatt av at jeg må synes alltid. Nei. Det er jeg ikke. Og jeg bruker veldig mye forskjellige folk alltid. Det tenkte jeg litt på faktisk, for det var noen som snakket om i går, at de liker å jobbe sammen med de samme hele tiden. Og det er det mange som gjør. Regissører har det samme scenograf, eller man har med seg de samme skuespillere. Og det er kjempefint, fordi du lærer deg å kjenne dem. Mens jeg blir jo utfordret, og liker det veldig godt, og synes det er spennende å ha nye folk. Samtidig som jeg merker jo ofte at jeg må liksom, begynne litt på nytt også, på et vis. Nå har jeg akkurat jobbet med 3 skuespillere jeg aldri har jobbet med før. Men det var sånn, jeg tenker meg noe og har en idé, ikke sant? Fordi man har jo bilder av hvordan man bruker jobb, eller liker jobb, eller sånn man, ja, et eller annet sted. Og så tenker jeg, nei, men nå må du være åpen for hvem er disse skuespillerne? Hva er det de bringer med? Ja. Og det blir noe helt annet enn det jeg har tenkt. Ja. For her er det jo helt andre ting, og det er jo kjempespennende, for jeg blir jo utfordret enormt på bare, ja, men, jeg vil, nei, det går ikke, det er ikke denne, her er det noe annet. Og det å liksom, ja, ta det og liksom være åpen for det, synes jeg, det er jo skummelt, men det er også spennende, og det liker jeg. Ja. Det er det jeg liker med å jobbe med andre, å få den utfordringen på at jeg ikke kan bestemme alt, da, på en måte sånn som du liker å gjøre. Ja. Så det, men jeg må si, det er utrolig, det er morsomt å snakke med deg. Ja, og virkelig sånn følelse av at her er det, herregud, vi kan snakke i timevis, tror jeg. Ja, ikke sant. Og så jeg har lyst til å høre mange ting om sånn, bare, ikke sant, hvordan du sitter nede i kjelleren din, og jeg bare ser det. Jeg fortell, sitter der og knoter på, og nerder litt. Du er litt nerdet, da. Jo, nei, jeg gjør det. Ja. Jo, det er ikke sant. Derfor er det kjempeforskjellig. Jeg er ikke det, jeg liker bare, prøve ut, improvisere, se hva som skjer. Ja, ikke sant. Ja, men har jeg den siden med meg også, det jeg ønsker å gjøre mer nå, så det er liksom deg på vei nå, gi slipp på den kontrollen, kom litt opp fra kjelleren min. Hva med deg? Hva er det neste nå for deg for å runde av? Nei, ikke sant. Nei, jeg har som du sa noen søknader inne på rett og slett heavy temaer igjen, gråsonevoldtekt. Ja, ikke sant. Og jeg akkurat... Du skal regissere, eller? Ja, eller være med å spille litt også. Jeg har fått faktisk en regissør som utfordrer meg litt, så det er veldig fint. Men jeg... Nå mistet jeg det, for det var egentlig litt sånn... apropos det du sa om å jobbe sånn som du jobber når du henter inn... at du har masse prøveforestillinger. For du var akkurat og så min siste forestilling nå i Tønsberg. Der har jeg gjort det. Masse prøveforestillinger med ungdom. Det... tenker jeg at det er virkelig en ny form som jeg skal begynne masse med. Å hente de inn og få de til å komme med hva ønsker, eller hva er det de ser, hva er det de vil. Så det er... Der kommer vi til å ligne hverandre. Ja. I likhet. Ja. Nei, men... takk for praten. I like måte. Se med hvor det er nå. Det blir forestilling. Takk for oss. Ja. Takk for at vi fikk komme. Og takk for kaffe. Ja. Den er blitt kald. Ja. Det var greit i hvert fall å prate.
Da gjør vi det en gang til. Ja. Ja. Nå har vi varme. For jeg synes vi var inne på noe der i starten, hvis du bare... Nå skal vi ta opp. Ja. Ja, men vi får en jobbe, sant?